klokka, vet Ja, jeg tok ikke med meg min klokka, etter jeg tenkte jeg satt og kikket Da har jeg en glede å ønske velkommen til Fylkesting, til representantene, fylkesmann, administrasjon, presse og øvrige tilstedeværende. Representantene innkalt med brev av 16. mars 2010. Fylkestinget også annonsert i avisene. Det merknad til innkallingen? Ikke. Da skal vi gå på navneopprop. Det norske arbeiderparti, Sara Kveli, Endre Lyse, Edvard Øfsti, Åse Marie Hagen, ja. Tormod Haugan, Hildur Falmyr, Bjørn Iversen, Camilla H. Skjelstad, Terje Sørvik, Torkil Berg, Carl Sitter Geving, Bjørn Erik Øvreli, Stig Ove Skjelstad. Fremskrittspartiet, Endre Skjørve innvilget permisjon, møte på Stortinget. Han innvilget permisjon for hele samlingen. Andre vararepresentant for Fremskrittspartiets liste, Tore Kristiansen, møte. Ole Berge, der har jeg fått melding om at både Ole Berge og Jostein Hjelmstad, som blir opprop lenger ned, forsinket på grunn av en buss som ikke holder ruta, men de an. De forteller at de kommer, så det kjent. Får vi se hvor langt vi kommer ut i programmet før de har tatt sete. Så Ole Berge er ikke til stede nå. Ola Morten Teigen. Marit Laugård Brattås har sykepermisjon. Tredje varer på fylkestingsliste. Jostein Hjelmstad, som nevnt, kommer med en forsinket buss. Oddvar Bakke. Høyre. Gunnar Viken. Ja. Joar Olav Grøtting. Elin Agdestein. Kristelig Folkeparti, Britt Tønne Haugan, Carl Peter Vikdal, Senterpartiet. Anne Irene Myhre innvilget permisjon for hele samlingen. Andre vararepresentant på Senterpartiets liste, Vegard Østmo, møte. Steinar Aspli, Einar Strøm, Gunnar Alstad, Trude Holm, Bjørn Arild Gram, Vigdis Julstad Belbo. Sosialistisk Venstreparti. Arnfinn Monsen. Adrian K. Valborg. Hilde Tyldum Stordal har sykepermisjon. Første vararepresentant på Sosialistisk Venstrepartis liste, Rune Hegge, møte. Venstre. Trond Prytz. Marita Ramberg Røtte. Det noe merknad til de gitte permisjonene eller møtende representanter? Det det ikke. Fylkestinget erklæres som lovlig satt med 33 representanter. Fylkesrådet, fylkesrådsleder Alf Daniel Moen. Fylkesråd for utdanning, Anne Marit Mevasvik. Fylkesråd for samferdsel, Tor Erik Jensen. Fylkesråd for regional utvikling, Ingvild Kjerkol. Fylkesråd for miljø, Johannes Sandstad. Fylkesråd for kultur, Anniken Kjær Haraldsen i sykepermisjon. Fylkesrådsleder Alf Daniel Moen innvilget permisjon fra klokka 15 i dag og ut dagen. Det merknad til de to siste permisjonene? Det det ikke. Vi skal da være to til å underskrive protokollen sammen med fylkesordfører. Foreslår Elin Agdestein og Tore Kristiansen. Det innvendinger til det? Det ikke. Program utsendt.
Første del av programmet jo allerede gjennomført, jenfør gårdagen. Det merknad til gjenstående program? Det det ikke. Så var det sakleksta utsendt, ja. Det noe merknad til den? Det det ikke. Så som det går av frem av utsendt saklist, så kom inn fem interpellasjoner. Interpellasjonene utsendt og blir behandlet i dag, umiddelbart etter spørretimen. Vise for øvrig til utdelt taletidsskjema, hvor det i samråd med gruppelederen foreslått begrenset taletid på 2 timer for sak nummer 10-16, og for øvrig saken 4 minutter taletid for første innlegg, senere innlegg fra samme representant 3 minutter per sak. For interpellasjonsdebatt 4 minutter for spørrer, 5 minutter for svarer, for øvrige 3 minutter som tidligere praksis. Det noe merknad til det? Det det ikke. Da tar jeg opp sak nummer 10-14 og 10-25 og foreslår at den oversendes valgnemnda. Det noe innvendinger til det? Det det ikke. Da det gjort. Opplyser videre om at valgnemnda har møte på galleriet klokka 12, altså i lunsjpausen i dag. Og så det praktiske orienteringen. Forhandlingene blir weboverført og kan høres og ses på internett. Utlagt på representantene plasser mappa med en del praktiske opplysninger, reiseregninger, oversikt over fylkestingets medlemmer med videre, tidsplan for komitemøter, gruppemøter og taletidsskjema. Nytt trykt vedlegg til sak nummer 10-20, sammendrag av høringsuttales, også utsendt som e-post 23. april. Representantene må selv betale for opphold, reise med videre mot å levere reiseregning. Jeg presiserer at alle reiseregninger skal være levert senest 1 måned etter gjennomført reis. Og det legges inn pause etter behov, i tillegg til oppsatt lunsjpause. Og det ikke bestilt felles lunsj, og det står representantene fritt å innta lunsjen hvor det måtte passe for den enkelte. I pausene det kaffe med noe attåt, og få utenfor tingsalen. Og så har vi det med røyking hvis det noen. Foregår i god avstand fra inngangen, helst i nærmeste park. Da var vi ferdig med innledningene, og neste post på programmet spørretime. Den ledes av fylkesvaraordfører Åse Marie Hagen, og jeg gir ordet til fylkesvaraordføreren. Vær så god. Da starter vi spørretimen. Henviser representantene til reglementet som dere veldig godt kjent med. Det spørrer stille der og svarer bruker den talestolen. Og viser til at spørrer blir stående mens man får svaret. Da ber jeg representantene melde seg. Vigdis Julstad Belbo, vær så god. Fylkesordfører,
Spørsmålet går til Fylkesråd for utdanning, Anne-Marit Mevasvik. Rus- og narkotikabruk er et økende problem blant ungdom i Nord-Trøndelag. Tilgangen på omfanget av saker som politiet kommer i befatning med har i 2009 økt, og det ser ut som at øken fortsatt ut i 2010. Og det er veldig bekymringsfullt, fordi at det ser ut som at det blir flere og stadig yngre narkobrukere i Nord-Trøndelag. Og det er grunn til å tro at mange av de nye brukerne går i videregående skole, og at det også kan være narkomiljø på våre skoler. I går var det et oppslag i Adresseavisa med overskrifter «Politiet sjokkert over økt narkobruk i Stjørdal. 100 unge i belastet narkomiljø». En undersøkelse ved Ole Vik viser at over halvparten av skolens 16-åringer vet hvordan de skal skaffe hasj i løpet av et par dager. I dag er det et nytt oppslag med ordfører i Stjørdal, Johan Arnt Alverum, med oppslaget med overskriften «Tar opp kampen mot ungdomsrus». Spørsmålet mitt blir, hva gjør fylkesrådet som har ansvar for de videregående skolene i forhold til narkotikabruken og det som ser ut som at det blir et økt problem? Fylkesråd Anne-Marit Mevasvik, vær så god. Det er et alvorlig problem du tar opp, og som det er viktig å ha fokus på. Fylkesrådet er opptatt av det her, og vi vet også at skolene jobber bevisst med det her problematikken. Og det er klart at det er noe vi kommer til å ha mer fokus på fremover. Ønsker Bellbo et tilleggsspørsmål? Ja, jeg synes det blir litt for vagt. Jeg synes faktisk at Fylkesrådet bør ta initiativ i her saken. I forhold til alle videregående skolene, for dette er så bekymringsfullt. At jeg håper at det kan bli noen møter rundt saken, og at dette blir en plan på for å møte dette økende problemet. Mevasvik? Jeg tar signalet og vil bare understreke at dette er jo noe vi har fokus på. Og i samtaler og arbeidet med ulike forhold som er knyttet til elevens læringsmiljø, så er jo dette en viktig sak. Så man følger jo opp det arbeidet som gjøres rundt omkring på skolene kontinuerlig, og vet at det jobbes bevisst med dette på alle skolene. Men det er en utfordring, og det er ikke enkelt å vite bestandig hvordan man skal håndtere det, så det er viktig at det settes på dagsorden, og vi vil følge opp. Da er det hovedspørsmålet avsluttet. Neste er ikke sett andre enn Einar Strøm, er det andre? Da beklager jeg det. Einar Strøm. Fylkesordfører, mitt spørsmål går til Fylkesråd for samferdsel, Tor-Erik Jensen. Jeg trenger ikke å bruke tid i denne salen på å argumentere for viktigheten av elektrifisering av strekningen Trondheim-Steinkjer og opprusting av Meråkerbanen til i hvert fall lignende standard som det vi møter på svensk side. Vi har et greit vedtak i Fylkestinget sist i Østersund, og det samme i Landstinget og Sør-Trøndelag Fylkeskommune har i hvert fall sagt seg enige. Jeg har ikke kjent noen de har gjort vedtaket. Så er det alltid krevende å gjøre halleluja til handling. Også i denne saken er registrert at stortingsrepresentant Bratteli i samferdselskomiteen sier at det ikke er nødvendig med ytterligere påtrykk fra denne landsdelen, for dette er komiteen godt kjent med. Så registrerte jeg at det gjør i alle fall ikke komiteleder Hareide, som var relativt usikker på hvordan det stod til med elektrifiseringen imellom på den strekningen her. Derfor tror jeg det er nødvendig å gjøre en innsats. Jeg har jo sett utspillet også fra Arne Braut og Tore Sandvik med dobbeltspor til Stjørdal, men det minner jo kanskje litt om at da har de også nærmet seg sivilisasjonens yttergrense. Jeg er ikke så rolig som det. Vi vet vi skal tilbake til handlingsregelen, det er punkt 1, og det er i seg selv utfordrende. Vi vet at på jernbane så vil det store fokuset bli på å få bukt med det driftsproblemet den har, og vedligehold og ikke nyinvesteringer.
Derfor så mener jeg at her det viktig arbeid å gjøre I fellesskap mellom de tre partene som synes dette særdeles viktig. Og mitt spørsmål derfor, hva kan vi og hva kan fylkesrådet og den fylkesråden som har, som har ansvar for dette bidra med, sånn at vi beholder et maksimalt trykk på denne saken frem til at den endelig skal avgjøres. For det tror jeg veldig nødvendig. Ja, takk. Fylkesråd Tor-Erik Jensen. Fylkesordfører, la oss slå fast at vi veldig særdeles enige I problemstillingen, og at samlet fylkesting må og skal stå fast på, både I Sør-Trøndelag og Nord-Trøndelag, på det her med elektrifisering av Trønderbanen, at det det aller viktigste. Og så kan man jo selvfølgelig tolke I forskjellige utspill gjennom Trondheimsregionen og utspill fra Sør-Trøndelag om det da fokus på dobbeltspor til Stjørdal og stopp der, eller om det hovedfokus på Meråkerbanen og så videre. Men så langt så I hvert fall helt entydig at det Trønderbanen som har pri 1, og det nødvendig hele tiden å kan du si, minne myndighetene på det, og nå kom jo transportkomiteen på besøk til Trøndelag I september, og hvor selvfølgelig det her med elektrifisering av Trønderbanen vil være en viktig del på programmet, slik at både komiteleder og andre som ikke har full kunnskap skal bli oppdatert på det. Men jeg kan jo også nevne det at nå det jo tatt initiativ til at Sør-Trøndelag og med Romsdal, at vi nå skal begynne I forbindelse med rullering av ny nasjonal transportplan, som begynner nå, at vi skal utarbeide I fellesskap en regional transportplan for å kunne se alle transportformer bedre I sammenheng, og det både tog, fly og veitrafikk. Slik at jeg har forventninger til at vi da I den regionale transportplanen også vil ha veldig fokus på det med dette her med jernbanen selvfølgelig, og trekke NSB og Jernbaneverket tett inn I det arbeidet med den regionale transportplanen. For det som sagt, vi kjenner til at både veier og jernbanelinjer krysser fylkesgrenser. Så det viktig at vi ser regionen I sammenheng. Og gjennom en sånn regional transportplan så vil vi helt sikkert kunne ha sterkere påvirkning på nasjonale myndigheter I rulleringen av nasjonal transportplan. Ønskes du et oppfølgingsspørsmål? Bare en oppfølgingskommentar. Fylkesordfører særdeles glad for svaret. Vil bare appellere også til alle politiske partier I den salen her om å gjøre sin jobb og påvirke sine, sånn at den kan få det ønskede resultatet. Takk. Da var det avsluttet. Før Valborg får ordet, så må jeg spørre forsamlingen. Ole Berge og Hjelmstad har tatt sete, og velkommen. Det sånn at... Ole Berge har et ønske om å stille et spørsmål I spørretimen, men har ikke stilt det ved starten av møtet, og var ikke her når vi startet spørretimen. Men jeg spør forsamlingen om han får muligheten til å gjøre det. Det bra, da forsamlingen enig om det. Da Valborg, vær så god. Takk, fylkesordfører. Mitt spørsmål gikk I utgangspunktet til Fylkesråden for kultur, Anniken Kjære Haraldsen, hun fraværende I dag. Så jeg stiller spørsmålet mitt, også for den som føler seg kallet. Kom og svar. I Nord-Trøndelag så har vi en kulturordning for ungdom som heter Plenty. Det et kulturkort som ungdom mellom 13 og 19 år kan benytte seg av. Kortet koster 100 kroner, og det gir ungdommen tilgang til rabatterte tilbud på, og en også gratis tilgang på et bredt spekter av arrangement. I Nord-Trøndelag og Sør-Trøndelag så har vi et samarbeid om dette kortet her. Og 25 av 31 faste tilbud lagt til Sør-Trøndelag. Det betyr at det bare 6 tilbud som ligger I Nord-Trøndelag av de faste tilbudene. Plenty ble behandlet og evaluert høsten 09, og det har vært evaluering av kortet av Kulturdepartementet for å se på den ordningen nasjonalt sett. Fylkesrådet behandlet også saken høsten 09, der man har sett på veien videre I forhold til denne ordningen her. I Nord-Trøndelag og Sør-Trøndelag så har vi en ordning der det 3 millioner som fordeles, eller det en finansiering på 3 millioner mellom Kulturdepartementet, Sør-Trøndelag og Nord-Trøndelag.
Mitt spørsmål til rådet blir da, veien videre, hvordan skal det gjøres? Det man ser I den evalueringen at det lite kjent blant ungdom, at målgruppa ikke nås, og at det fremstår som en byordning. I tillegg så mitt spørsmål, finansieringsnøkkelen, Nord-Trøndelag, Sør-Trøndelag, hvordan den når det 25 av 31 tilbud som legges til Sør-Trøndelag? Takk. Fylkesråd Ingvild Kjerkol, vær så god. Forsamlingen må ikke bli frustrert at jeg står, men jeg ser ikke noen dere har sett, så jeg vil gjerne se dere. Vær så god. Fylkesordfører, jeg skal prøve å svare I Fylkesråden for kultur sitt fravær. Den konkrete evalueringen som spørreren viser til der, ga jo Fylkesrådet signaler om at vi ønsket dette med en ordning som skulle fortsette. Og det her startet jo med et prøveprosjekt som daværende kulturminister Trond Giske lansert I høsten 2007, og hvor man fikk en oppstartsbevilgning for begge Trøndelagsfylkene. Så har det jo åpenbart vært en utfordring å fylle på med tilbud fra Nord-Trøndelag. Fra fylkeskommunens side så det gjort en bred mobilisering overfor mulige samarbeidspartnere, og flere kommuner har jo vært interessert og tegnet avtale, sånn at foreløpig så jo det her noen ting som rådet tror livlaget, men vi ser åpenbart at det en ubalanse I tilbudene I nord og I sør. Så har jeg ikke nok kunnskap til å svare på den fordelingen mellom nord- og sør-trøndelag, men den opprinnelige bevilgningen mener jeg husk var på 250 000 I 2007 til begge fylker. Takk. Ønsker Valborg et oppfølgingsspørsmål? Nei, jeg kan bare knytte en kort kommentar til det. Det jo bra at man jobber videre med det her. Det jo ungdommer som man ofte ser havne utenfor de organiserte aktivitetstilbudene. Ser jo også at NTBU har kommet med en kommentar I rådets innstilling, og håper man benytter seg av det videre, og at man jobber hardt for å få gode tilbud til Nord-Trøndelag I denne ordningen her. Takk. Da det avsluttet. Da Ole Berge, vær så god. Og den siste inntegnet. Fylkesordfører, takk for det. Det har vært fristende å stille et spørsmål om Trønderbilenes rutetide I dag, men jeg tror heller ikke de kan være ansvarlige for vedforholdene over Mossvikfjellet, så jeg lar det ligge. Jeg vil gjerne stille et spørsmål til Fylkesråden for utdanning. 12. januar I år I Trønderøysa så hadde undertegnet et utspill knyttet til at lærere som ikke fungerte over tid burde sparkes. Det genererte jo en del motforestillinger, for å si det mildt. Trønderavisa skrev på lederplass at det var en dårlig, svært dårlig idé. Utdanningsforbundet kalte det her useriøst og populistisk. Og fylkesråden uttalte vel noe I retning av at det slo en åpne døre, så på langt er det mest kritiske som kom fra fylkesråden. På mandag kunne vi lese I Trønderavisa at lederen for utdanningskomiteen på Stortinget, Marianne Aasen fra Arbeiderpartiet, handlet løst på lærerne. Hun ville fjerne udugelige lærere, og at de måtte begynne å jobbe I stedet for å slarve på lærerommet, var vel uttalelsen hennes. Da registrerte jeg at Trønderavisa kalte dette en ytterst viktig debatt, og at det var viktig at lærerne ikke gikk I skyttegraven, og Utdanningsforbundet uttalte at man lov å provosere. Mitt spørsmål til Fylkesråden for utdanning om slo Marianne Aasen inn åpne døre når hun gikk ut med det utspillet, eller også Fylkesråden I likhet med Trønderavisa åpenbart skiftet syn I løpet av de tre siste månedene? Fylkesråd Anne-Marit Mevasvik. Ja, fylkesordfører, det måtte vel komme. I Nord-Trøndelag mener jeg vi har lagt opp til en annen innfallsvinkel til de her spørsmålene akkurat nå. Vi startet torsdag og fredag arbeid I oppvekstkommisjon, der Ole Berge for øvrig invitert å delta, men var ikke til stede av årsaker som sikkert helt grei. Og jeg oppfattet at det arbeidet vi startet der, der vi velger å se fremover, vi åpen, stille spørsmål, en bedre
inngang til de utfordringene vi har på oppvekstområdet. Ønsker Berge. Og jeg ønsker vi kan fortsette å være der. Ønsker Berge et oppfølgingsspørsmål? Ja, ja, takk for det, fylkesordfører. Jeg har svært gjerne vært på den oppvekstkommisjonen, men mitt parti avholdt dessverre landsmøte de samme dagene på Gardermoen, så da måtte jeg nok være der, men jeg lover å komme på neste møte. Jeg blir ikke helt overbevist på svaret, fordi når lederen av Stortingets utdanningskomité er så tydelig på et møte i Nord-Trøndelag og høste, i hvert fall ifølge Trøndervisa, stående applaus hos Arbeiderpartiets forsamling, så ble jeg litt usikker. Men jeg jo helt enig med Marianne Aasen i forhold til innfallsvinkelen, men jeg fikk vel ikke noe klart svar på om fylkesrådene hadde skiftet mening i løpet av de tre siste månedene, i likhet med Trønderavisa, eller om hun står fast på at man er på veldig riktig kurs i Nord-Trøndelag, og at Marianne Aasen derfor slo inn åpne dører. Mevasvik? Jeg mente jeg sa ganske tydelig hva jeg mente. At nå ser vi i Nord-Trøndelag fremover og prøver å ta en litt annen inngang til denne debatten enn det man har gjort tidligere. Politikere blir ofte avkrevet bastante svar i alle sammenhenger. Akkurat når det gjelder dette, så tror jeg faktisk det lurt å gå et skritt tilbake og være sikker på at vi stiller de riktige spørsmålene, og at vi finner de riktige utfordringene, så kan vi begynne å debattere hva vi skal gjøre. Da det hovedspørsmålet avsluttet, og det ingen flere som har tegnet seg, så da avslutter vi spørretimen og tar pause til 5 over 12.
Da ber representantene innta plassene. Ber representantene innta plassene, så skal vi komme oss i gang. Da setter vi tinget, og tinget fulltallig. Vi skal da gå på behandling av interpellasjoner. Den første interpellasjonen som har kommet inn er interpellasjon nummer 10-5 fra Trude Holm, profesjonell kunst- og talentutvikling. Trude Holm, vær så god. Fylkesordfører, Nord-Trøndelag et av de fylkene I landet som har færrest profesjonelle kunstnere. Gjør det noe da, kan jeg nå spørre. Jo, det viktig at vi får flere utøvende kunstnere til å bosette seg her, fordi etterspørselen etter kunst og kultur øker, kravet til kvalitet øker, og brede amatørsatsinger bygges oftere og oftere rundt en profesjonell kjerne. Dessuten viser forskning at et sterkt innslag av kulturarbeidere bidrar til å skape et kreativt miljø, som igjen tiltrekker seg nyskapende arbeidskraft innenfor næringsliv, industri og forskning. Mer penger til kultur et viktig moment skal den lykkes. Da må fylkeskommunen ta skikkelig grep for å få mer av den statlige kulturpotten. Ved årets statsbudsjett var det en storstilt satsing på kultur, men til våres fylke kom det ikke mer kulturpeng. Det for dårlig. Det kreves økonomi for å gjennomføre pilotprosjekt som igjen skal gjøre det attraktivt for profesjonelle å komme til fylket. Som igjen danner grunnlaget for søkene inn mot Kulturrådet. Nord-Trøndelag kom også veldig dårlig ut da Norsk Kulturråd fordelt pengene nå I mars. Fylket vårt har faktisk I flere år nå ligget nederst I skiktet når kulturpenger tildeles. Sånn kan ikke det være. For gjennom å sikre oss våres del av kulturpotten, gis Nord-Trøndelag større mulighet til å ta vare på de talentene vi har innen kunst og kultur, og legge til rette for at flere bosetter seg her. Vi må ta vare på talentene våre helt fra dem forholdsvis ung. Spesielt talentfulle elever innen kunst og kultur må få muligheten til å tilpasse opplæring I form av mer krevende faglige utfordringer I nærheten av der de bor. Det skuffer meg stort når Fylkesråden for kultur I Trønderavisa av 19.2. Gir uttrykk for at hun fornøyd med det fylkeskommunen bidrar med. Og hun sier, Fylkeskommunen hjelper musikktalentene opp og fram blant annet ved å støtte lokale spill og arrangement. Og fortsette, det ikke aktuelt å gå inn med midler for å få stablet en nordtrøndersk lørdagsskole på beina. Dette blir for defensivt. Jeg synes at Fylkesråden for kultur må gripe oppmannsrollen for å få på plass et lørdagsskoletilbud I fylket vårt for musikktalenter, som gjerne går på skolen lørdager for å få ekstra undervisning innen sitt talent. Vi så I samme avis at det behovet var stort. En slik satsing vil Nord-Trøndelag høst godt av.
Dyktige profesjonelle vil igjen bidra til å utvikle kunst og kultur i topp og bredde og bidra til større bosetting og etableringslyst. Interpellasjonen setter altså fokus på hvordan vi i fylket kan bli bedre på å ta vare på talentene våre, og bedre på å legge til rette for at profesjonelle kunstnere vil bosette seg her i fylket. Så jeg har tre spørsmål til fylkesråden. Vil Fylkesråden for kultur bidra til at vi får i gang lørdagsskolen for musikktalenter i fylket vårt? 2. Hvordan vil Fylkesråden styrke søkerkompetansen og tyngden i prosjektene for å øke fylkets andel av nasjonale kulturmidler? 3. Nord-Trøndelag trenger flere profesjonelle kulturarbeidere, både for å gi talentene undervisning og tilfredsstille et publikum, men også for å skape ringvirkninger til kreative næringer og stimulere til et rikt kulturliv. Hvilke tiltak gjøres for at flere yrkeskunstnere skal kunne finne det attraktivt å arbeide i nordtrønderske lokalsamfunn? Takk. Takk for det. Da er det, i og med Fylkesråden for kultur ikke er stede, så er det fylkesrådsleder Alf Daniel Moen som skal svare på den. Moen, vær så god. Fylkesordfører. Det er et viktig tema for oss, som interpellanten Trude Holm tar opp. Først til spørsmålet om her med lørdagsskola for musikktalenter i fylket. Jeg vil i en sammenheng vise til opplæringsloven, som sier at alle kommunene alene eller i samarbeid med andre kommuner skal ha et musikk- og kulturskoletilbud til barn og unge, organisert i tilknytning til skoleverk eller kulturlivet ellers. Formuleringene i opplæringsloven er ferdig opp videre i statsbudsjettet for 2010 gjennom Kulturløft 2, som sier det skal gjennomføres et kulturskoleløft slik at alle barn som ønsker det får et kulturskoletilbud av god kvalitet til en rimelig pris. Det står også at det skal sikres ved statlige stimuleringsmidler og en solid kommuneøkonomi. Det har staten sagt. Det viktigste grepet for å utvide dagens muligheter for musikktalenter er jo samarbeid mellom de ulike aktørene som gjør ansvar for opplæring innenfor musikk på forskjellig nivå. Så er det satt statlige stimuleringsmidler og finne veien hit til Nord-Trøndelag. Eierskapet må først og fremst ligge hos kulturskolene, som har fått rollen som lokalt ressurssenter for barnehage, grunnskole og videregående opplæring. Fylkeskommunen kan gjennom Musikk i Nord-Trøndelag bidra i denne sammenhengen og være med i forbindelse med henne med å jobbe frem og få frem ressurser, administrativt, pedagogisk og med fagpersonell, og det har også rektoren for musikk i Nord-Trøndelag sagt at de er der for utviklingen rundt dere. Når det gjelder søkerkompetanse og mulighet for at fylket kan få tak i større andel av kulturmidler, så er det en stor utfordring. Vi har mye å hente enda. Det er et bredt felt, totalt sett ned, innenfor kulturminnevern og kunstprosjekt. Men interpellanten spør jo at dette er spesielt innenfor profesjonell kunst, så jeg skal konsentrere meg om det. I begynnelsen av mars så har Fylkesråd Anniken Kjær Haraldsen et møte med Norsk Kulturråd. Målet for møtet var å presentere dataen fra HUN 3 om kulturdeltakelse og hva det betydde. Og fikk svar som på en måte var oppløftende for oss. Og vi inviterte til at Kulturrådet skulle komme til Nord-Trøndelag. Det har vi fått positiv tilbakemelding på, at vi nå får besøk til Norsk Kulturråd i slutten av september, og da skal vi få til et møte sammen med aktuelle søkere for å overføre kunnskap om på en måte hva som er viktig for å nå opp. I tillegg til midler for Norsk Kulturråd så er jeg kjent med at noen nordtrønderske kunstnere har fått innvilget etablererstipend fra Innovasjon Norge. Innovasjon Norge har jo spesielle ordninger innenfor dette her med kultur og næringsutvikling. Og opplevelsessektoren er jo stor etter hvert, og vi jobber med at Innovasjon Norge skal være en aktør i forhold til det. Og det har vi jo tradisjon for i Nord-Trøndelag, ikke minst helt tilbake til da DDE ble stiftet, så var jo det jo midlet. Det offentlige legger jo til rette for flere arbeidsmuligheter for profesjonelle utøvere hen i fylket. Fylkeskommunen har jo egne institusjoner som Nord-Trøndelag Teater, Musikk i Nord-Trøndelag og de videregående skolene som har stadig flere utøvere innenfor kunst og kultur. Og så er det sånn at vi har årlig en utdeling av 4 kulturstipend til ungdommer som oppviser særlig gode talent og i nasjonalt format. Den kulturelle skolesekken gir jo alle barne og unge i Nord-Trøndelag
tilgang til professionell kunst- og kulturopplevelser en 3-4 gang i året. Og det her kulturelle skolesekken viktig for å nå ut til alle i distriktsfylket vårt, samtidig som hennes sysselsetter ganske mange profesjonelle utøvere over kortere eller lengre tid. Tallene viser at det nesten 100 kunstnere som innom det her DKS i løpet av året. Tindve Kulturhage og Rock City i Namsos har vektlagt kulturnæringssatsingen. Vi ser allerede at det kommer flere profesjonelle utøvere rundt i denne miljøen. Og det jeg overbevist om at det her kommer til å ete på seg, og vil være starten på noe som på en måte fyller opp det som interpellanten er ute etter. Og helt enig med, med interpellanten når det gjelder kulturens betydning i Nord-Trøndelag og betydningen for flere profesjonelle utøvere til fylket vårt. Samtidig så vil jeg vise til Fylkestingets vedtak for, om økonomistrategi 2010-2013, som sa «Det er viktig å videreføre en profil på kultursatsingen i Nord-Trøndelag som ivaretar kulturens særpreg i vår region. Fylkestinget mener at håndteringen av balansen mellom økt profesjonalitet og utvikling for det frivillige kultur- og idrettslivet med å få stor oppmerksomhet. Utgangspunktet skulle være aller beste i Nord-Trøndelag. Dobbelt så mange som landsgjennomsnittet går på estetiske fag, musikk, dans og drama i vår videregående skole, og vi vet at flere enn landsgjennomsnittet blant våre ungdommer velger å gå videre på høyere utdanning innen ulike kunstfag. Så det nok mange som dukker opp på de her nasjonale arenaene rundt om å fylle arenaene i våre store byer, der det stor tilgang til publikum. Så vil jeg slutte med å minne om at vi har jo fantastiske mønstringer da, som går gjennom hele fylket gjennom det her ungdommens kulturmønstring, og som på en måte slutter opp med fylkesmønstringer på Kolvereid, der 400 deltok, og det var en fantastisk opplevelse. Takk. Takk for det. Da åpnes det for debatt. Interpellanten får ordet først, og så det bare å melde seg. Ja, fylkesordfører, jeg takker for et godt svar. Jeg glad for de tiltakene som tenkt sette i gang for å øke kvaliteten på søknaden på kulturpengene. For å tiltrekke seg, som jeg sa, så for å tiltrekke seg profesjonelle kulturarbeidere og kunstnere, må grunnfinansieringen være på plass. Vi må ha gode nok prosjekt og ambisiøse kulturplaner. Skal vi lykkes med å sette dem ut i livet, så må det å få den delen av kulturpengene vi fortjener, så må vi trekke veksler på den kompetansen utdanningsinstitusjonene våre har, og på allerede etablerte profesjonelle miljø. Vi må altså bli bedre på kommunikasjon og samhandling mellom fagmiljøene innen kunst og kultur, politikere og fylkeskommunens administrasjon. Kulturskoletilbudet ble svart grundig på. Det gis jo til alle barn rundt om i kommunene. Og kulturskolene oppdager også talentene. Spesielt talentfulle elever innen kunst og kultur må få et spesielt tilbud. Vi har vedtatt en plan i Fylkestinget som en plan for profesjonell kunst. Å ta vare på de talentene synes jeg må være en del av den profesjonelle kunstplanen vår. Vi så jo det at det en lørdagsskole i Trondheim der det 52 musikertalenter fra Midt-Norge, men bare to fra Nord-Trøndelag, og det ikke godt nok, for vi har veldig mange talent i Nord-Trøndelag. Jeg synes det opplagt at vi må gi musikertalentene et bedre topptilbud i deres eget fylke. Og jeg hører jo det blir sagt det med mint, at de kan bidra på her området. Jeg synes jo det naturlig at Fylkesråden for kultur tar denne oppmannsrollen for å få dette på plass i samarbeid med kulturskolen. Og for å være sikker på at her kommer i gang i rimelig god tid, her opplegget her, så foreslår jeg at Fylkestinget ber Fylkesrådet ta ansvar for å få på plass lørdagsskoletilbud. Nei, det ble feil. Et liten revidert utgave. Fylkestinget ber Fylkesrådet i samarbeid med de kommunale kulturskolene ta ansvaret for å få på plass lørdagsskoletilbud for musikktalenter i fylket vårt i løpet av 2010. Så det fremmes herved. Takk. Takk for det. Det blir da utdelt hvis det kopiert opp. Da går vi videre på talerlista. Da har jeg en inntegnet, Ole Berge. Berge, vær så god. Takk.
fylkesordfører. Det mye fornuftig som har blitt sagt både av interpellanten og fra fylkesrådslederen i forhold til kulturlivet. Men jeg vil gjerne benytte anledningen til å utdype noe. For det litt som høna og egget i forhold til hvordan man skal få profesjonelle kunstnere i fylket vårt, og hvordan man skaper bredde. Hva som kommer først er usikkert å si, men det som helt sikkert at man avhenger av hverandre. For at man skal få de store enerne, talentene, så må vi ha bredde. Og for at det skal være attraktivt å begynne som en 4, 5, 6, 7-åring, så må vi ha enerne som skal være forbildene. Og det gjelder å finne dynamikken som sørger for at man både skaper bredde og topp. Og det ikke en enkel øvelse nødvendigvis. I forhold til det konkrete forslaget som har kommet på bordet med lørdagsskolen, så vil ikke jeg avføye det. Men jeg mener jeg vet litt for lite om hva man egentlig skal legge inn i det. Hvor skal det ligge? Hvilke sjanger skal være der? Er det bare musikk? Skal man ha dans? Skal man ha drama? Altså det mange spørsmål som jeg gjerne tar en debatt om. Men da vil jeg nok håpe at den saken kommer tilbake med en senere anledning som man får mer informasjon. Og så vil jeg komme litt inn på behovet for å ikke generalisere. Fordi hvis man satser for bredt på alle mulige musikksjanger, musikk, dans, drama, idrett, så kan det kanskje bli for mye. Kanskje Nord-Trøndelag ikke er så stort et fylke at vi kan satse på absolutt alt. Kanskje vi skal bygge på noe av kompetansen vi har. Og da tenker jeg en litt morsom drøm som jeg i hvert fall har, det at vi skal bli rockefylke. Vi på god vei med Rock City. Og selv om avgåtte venstrelederen Lars Bonheim kalte alle som satt i salen her for landets dårligste politikere i boka si, altså fylkespolitikerne, så hadde han en fantastisk avslutning på sin siste tale som leder for Venstre, som definitivt kanskje bør være en sånn undermotto til Nord-Trøndelag fylkeskommune. Og det var vel hei, hei, my, my, rock and roll will never die. Det har vært tøft å få til fylkesordfører. Takk. Da har jeg ikke flere på talelista, og debatten over. Når det gjelder forslaget, så gjør vi som vi bruker å gjøre. Vi voterer over denne i morgen tidlig når vi starter. Så får vi tenke oss godt om. Da vi ferdig med den interpellasjonen, og vi går på neste. Interpellasjon nummer 10-6. Det Terje Sørvik. Så han heter Regionalt utviklingsprogram 2010, bruk av virkemidler. Sørvik, vær så god. Fylkesordfører. Et enstemmig fylkesting vedtok i desember 2009 Regionalt utviklingsprogram 2010 med tilhørende økonomiske rammer. RUP 2010 legger større grad ut virkemidler til kommunene enn tidligere gjennom en sterk satsning på kommunale, regionale fond og en omfattende avsetning til omstilling. I tillegg til økte rammer fra kommunal- og regionaldepartementet, velger fylkeskommunen å plusse på en ytterligere økning fra fylkeskommunale midler, slik at økningen totalt sett fra 2009 blir på 4,1 millioner kroner. Herre er blant annet for å skape økt politisk engasjement for et aktivt næringsutviklingsarbeid i kommunene. Nytt i programmet for 2010 var en ekstraordinær satsning på Namdalen. Begrunnet i at Fiskeri- og kystdepartementet overfører en andel av laksekonsesjonsmidlene til fylkeskommunene til fri bruk innen fylkeskommunens virksomhetsområder. Det ble besluttet at tildelingen på totalt 21 millioner kroner avsettes som kystutviklingsmidler, disponert over flere år med en avsetning på 6 millioner kroner for 2010. Omfang, innretning og organisering av satsningen utvikles i partnerskap med berørte kommuner, og følgende prinsipper for bruk av midlene ble vedtatt. Nærings- og samfunnsutvikling i kystkommunene, næringsutviklingstenkning innen marin sektor, oppfølging av marin strategiplan Trøndelag, FoU-aktiviteter knyttet til fiskeri og havbruk i kystkommunene, lokal og regional veilednings- og forvaltningskompetanse innen fiskeri og havbruk.
Gjennom media, oppslag der i den senere tida, så kan man få inntrykk til at det hersker usikkerhet omkring innretning og bruk av kystutviklingsmidlene. Samtidig kan man nå få et inntrykk til at det er fravær av prosess med de berørte kommunene. På bakgrunn til dette her så ber jeg fylkesråd for regional utvikling om å orientere fylkestinget om status for samarbeidet med de berørte kommunene i forbindelse med kystutviklingsmidlene, samt den generelle dialogen angående virkemidler gjennom regionalt utviklingsprogram 2010. Så ber jeg om ordet. Takk for det. Da er det fylkesråd for regional utvikling, Ingvild Kjerkol, som svarer på den. Kjerkol, vær så god. Fylkesordfører, tildeling av 21 millioner i såkalte kystutviklingsmidler fra Fiskeri- og Kystdepartementet, en engangsoverføring med frie midler som fylkeskommunen står fritt til å bruke til hvilket formål som helst, akkurat som interpellanten sa. Så vidt fylkesrådet greide å orientere seg, så har ingen annen fylkeskommuner valgt å legge disse midlene direkte ut til kommunene. Eksempelvis så kan det nevnes at i fylkeskommunen nord for oss så har de tatt hele tildelingen og lagt inn i sitt driftsbudsjett med en tredeling til utdanning, samferdsel og regional utvikling. Fylkeskommunen sør for oss har lagt hele tildelingen i et fond og søker å bruke avkastningen av det fondet til økt FoU-aktivitet på det marine området og oppfølging av marin strategiplan. Fylkestinget i Nord-Trøndelag har valgt å bruke disse midlene til utviklingstiltak i de berørte kommunene. Midlene er derfor en del av regionalt utviklingsprogram med disposisjon over flere år, og avsetningen for 2010 er på 6 millioner. Fylkestinget har vedtatt noen prinsipper for bruken av midlene, blant annet at det skal bidra til nærings- og samfunnsutvikling i kystkommunene. Fylkestinget har også sagt at omfang, innretning og organisering av satsinger utvikles i årlig partnerskap med de berørte kommunene. De her kystutviklingsmidlene samordnes med øvrig utviklingsarbeid, og fylkestinget har valgt å legge kystutviklingsmidlene inn i RUP-en, som sagt, for å samordne midlene med øvrig utviklingsarbeid i fylket. Regionalt utviklingsprogram er utarbeidet i samarbeid med kommunene, og har prioritert noen innsatsområder som løftes fram for at vi skal nå målene for utviklingsarbeidet. Programmet sine prinsipper for virkemiddelbruk gjelder også for de her kystutviklingsmidlene. Det betyr at kystutviklingsmidlene normalt kan utgjøre maksimalt 50% av finansieringen av de aktuelle prosjekt og tiltak. Det betyr ikke at kommunene må finansiere de resterende 50%, men at øvrig finansiering, det kan være næringsliv, organisasjoner, kommuner, aktuelle prosjekteiere, til sammen må utgjøre 50% av finansieringen. Kommunene sin egen innsats i form av eget arbeid godkjennes også som egenandel i forhold til kystutviklingsmidlene. Fylkestinget har som sagt økt tildelingen til regionale og kommunale fond til kommunene, og tildelingen til kommunenes regionale fond er økt fra 13 200 000 i 2009 til 17,4 millioner i 2010. Og disse midlene de kan også representere kommunenes egeninnsats i samfinansiering med kystutviklingsmidlene. Økte bevilgninger til fond medfører i midlertid redusert handlingsrom for fylkeskommunen. Målet er utvikling og økt verdiskapning. Og fylkestinget har valgt å bruke kystutviklingsmidlene for å få fram gode utviklingsprosjekt og oppnå økt verdiskapning i kystkommunene i fylket. Fylkestinget kunne ha brukt disse midlene til driftsoppgaver, men har valgt å prioritere kystkommunene i en ekstraordinær satsing. Og hvis midlene skulle brukes utelukkende til kommunene sine egenandeler, så ville det blitt færre satsinger med mindre utvikling som resultat. Samarbeidet med kommunene og generell dialog med RUP pågår fortløpende og er viktig. Og fylkesrådet vektlegger dialog, og hittil så har undertegnede hatt to møter med de berørte kommunene. Vi har diskutert prinsippene for bruken av midlene, og kommunene jobber nå med en prioritering av prosjekter som de skal stå samlet bak. Når deres liste er klar, så tar vi et nytt møte på det.
Det er viktig for fylkestinget å forholde seg til den dialogen vi har med kommunene, og i den sammenheng velger jeg å ikke kommentere de medieoppslagene som interpellanten også omtaler i sin spørsmålstilling. Den generelle dialogen om virkemidlene gjennom RUP-en går som beskrevet i programmet. Det pågår kontinuerlig dialog om enkeltprosjekt og satsinger. RUP-partnerskapet har hatt møte, og fylkeskommunen er sammen med partnerskapet i gang med den årlige møterunden med kommunene på vårparten. Fylkesrådet synes det er viktig å gjenta overfor fylkestinget at det i årets RUP er et rekordstort handlingsrom for oppstilling, nyskaping og utvikling i kystkommunene, og spesielt i Ytre Namdal. Og vi ser frem til å få til dette sammen med kommunene. Takk. Takk for det. Det åpnes for debatt, og det er bare å melde seg. Interpellanten har bedt om ordet først. Terje Sørvik, vær så god. Ja, fylkesordfører. Takka fylkesråd Ingvild Kjerkol for svaret. Jeg registrerer i svaret at Nord-Trøndelag sin bruk av laksekonsesjonsmidlene er blant de mest målrettet i henhold til det som vi oppfatter som dem som kanskje har en del ulemper i forbindelse med denne virksomheten. Man har jo også selvfølgelig som vertskommune for en stor og viktig næring som havbruksnæringen interesse av å være med som kommune og legge til rette for at de skal kunne drive så bra som mulig. Jeg registrerer jo også at innenfor de for så vidt romslige og vide prinsipper som vi har vedtatt for bruk av de her kystutviklingsmidlene, så er det dialog, og jeg har god tro for at de her ordførerne innenfor i de seks berørte kommunene gjennom samarbeid og dialog vil komme fram til en god prioriteringslist over prosjekter som faller inn under de tidligere nevnt prinsipper for bruk og tildeling av de her midlene. Takk. Takk for det. Da skal jeg referere talelista. Steinar Raspoli og Arnfinn Monsten er det som er inntegnet, er noen som er oversett. Er det ikke? Da er det Steinar Raspoli som får ordet. Vær så god. Ja, fylkesordfører. Det er jo bare for å si det innledningsvis, så er det jo ingenting å si på den dialogen som er på de ordinære RUP-prosessene med kommunene. Det tror jeg fylkestinget er bekvem med, liksom fylkesrådet legger opp det. Og når man i RUP-en nå legger opp til en ekstraordinær Namdalssatsing, så begrunnes jo, eller har jo det utgangspunkt i en strategi på at det er både rett og nødvendig med de utfordringene Namdalen har, og det er nødvendig for en balansert utvikling i Nord-Trøndelag. Denne interpellasjonen er jo først og fremst, som jeg oppfattet, det rettet mot den diskusjon som har vært om de avgiftene som oppdrettsnæringen ble pålagt når man fikk tildelt nye konsesjoner og ble tildelt fylkeskommunen, og da fylkeskommunen la det inn i RUP-en som en del av den satsingen. Og i utgangspunktet så var jo Senterpartiet oppmerksom på den prosessen, og i dialog med kystkommunene i Ytre Namdalen så lurer man på hvordan muligheter får man jo til å bruke det her slik som i forhold til de behovene. Og det ble jo tatt en kontakt mot fylkesrådet og ble beroliget i forhold til det at disponeringen skal det ikke bli noen problemer med. Og dermed så slo nå både kystkommunene og Senterpartiet seg til ro med det. Og så har man jo hatt den dialogen som fylkesråden viser til, som viser at kommunene ikke er komfortabel med det fleksibiliteten man ønsker
for å bruke disse midlene. For disse midlene her, de oppfatter man som sine. Det er jo greit at fylkeskommunen har fått tildelt det og bruker dem på andre måter enn andre fylkeskommuner. Og det skulle nesten bare mangle at Nord-Trøndelag gjorde det også. For vi er best på å bruke midler både i partnerskap og til regional utvikling. Men det fratar man ikke det behovet for at områdene som legger til rette for oppdrett, som avgir områder som lever med arealkonflikten, som hver dag har utfordring med å tenke på hvordan skal vi bygge infrastruktur og tjenestetilbud slik at vi kan utvikle det her næringen til det beste, og alltid er pengeløs for å gjennomføre de gode prosjektene som skal utvikle det her næringen og ha bruk for det her midlet ut da, og som ikke matcher RUP-finansieringen og måten den finansieres på. Og derfor så er det jo det som er saken her, diskusjonen har gått i media på, det er jo at det er et ønske om at det i større måte har en mer fleksibel tilnærming enn den RUP, partnerskapsfinansieringen i RUP. Fylkeskommunen har avgitt ingen arealer. Fylkeskommunen har ingen har måttet ikke slippe å leve med den konflikten som er med den arealavveiningen. Da er tida ut. Tida ut, og vi har et forslag, og det får jeg lese opp. Ja. Hører det. Ja, greit. Forslaget er at fylkestinget vedtar at tidsutviklingsmidlene som er avtatt i RUP 2010 kan brukes utover regelverket om partnerskapsfinansiering, slik at disponeringen blir i samsvar med de behov kystkommunen i Nord-Trøndelag har beskrevet i møter med fylkesrådet. Fylkestinget opphever begrensningen for 2010 og må disponere inntil 6 millioner kroner av totalt 21, slik at de prioriteringer kystkommunen i fellesskap har fremmet kan imøtekommes. Takk. Takk for det. Presiserer at representantene disponerer tida si som det som er det viktigste budskapet kommer frem tidlig, så vi holder oss til tida at vi får en liket behandling for alle. Da blir det lagt ut. Da er det neste, er Arnfinn Monsen. Vær så god. Ja, fylkesordfører, SV sitt utgangspunkt er vel mer for å ta vare på laksen, både den som er vill og tam. Det er jo en viktig interpellasjon, og viktig at dette temaet blir satt på dagsorden ofte i fylkestinget. Og det hva laksekonsesjonsmidlene skal brukes til, vil jo ha store konsekvenser. Det med å ta vare på de store verdiene som oppdrettsnæringen representerer er jo det viktigste, og diskusjonen om bruk til disse midlene har vi jo også i forbindelse med RUP 2010, når den ble behandlet i desember. Det som vi synes skal vektlegges mest, for å komme til poenget litt raskt, fylkesordfører, det er strekpunkt 4 om forsknings- og utviklingsmidler, at det skal prioriteres å bruke mest mulig av det 6,5 millioner som er avsatt i RUP 2010 til det. Og det var det forholdsvis stor enighet om, og som vi tolka i desembertinget. Og utviklingsarbeidet er jo å kvalitetssikre laksen som leveres fra oppnettsnæringene. Og det som er konsekvensene hvis vi ikke gjør det, det har vi fått senest i adresseavisa i dag, på sånn tosiders oppslag om det 30 lakseelven som er i Nord-Trøndelag. Det er dagens oppslag at det avsløres mangel på gytelaks i de fleste lakseelven. Det blir strengere restriksjoner i de fleste vassdragene. I Verdalselva så er det en sesongkvote på 2 lakser per fisker, og de fisker fra 20. juni til 21. juli. Og det er en dramatisk utvikling som vi må passe på sånn at vi får gjøre det som gjøres kan med det. Jeg skal derfor referere det forslaget som vi vil frem, og det er sånn. Midlene som er avsatt til bærekraftig utnyttelse av naturressursene i regionalt utviklingsprogram 2010, 6,5 millioner, brukes hovedsakelig til forskning på luseproblematikk og mulighet for sterilisering av smolt i oppdrettsnæringen. Takk. Takk for det. Da blir også det utdelt. Da har jeg ikke flere på talerlista, og debatten er over. De forslagene som er fremme her blir også da votert over i morgen tidlig.
Da legger vi bort den og tar neste interpellasjon. Det interpellasjon nummer 10-7 fra Arnfinn Monsen. Nedlegging av stoppested for toget ved sykehuset Levanger. Monsen, vær så god. Takk, fylkesordfører. Utgangspunktet er at vi har en formening om at hvis toget skal få mye passasjerer, så lønner det seg å stoppe på stasjonene. Vi har jo tenkt på når Hildur Falmyr er representant, så har vi jo på 90-tallet, når Trønderbanen ble startet, et påtrykk fra forbrukerutvalget i Nord-Trøndelag om at det var lurt å stoppe på mer enn det 4 eller 5 stasjoner som de hadde tenkt i utgangspunktet. Og Trønderbanen har vært en suksess fordi at den stoppe på mange stasjoner. Det er bra. Så er interpellasjonen i utgangspunktet at de da har tenkt å ta vekk stoppestedet ved sykehuset Levanger. Og vårt utgangspunkt er at det går ikke an å gjøre et sånt vedtak uten at vi som bor i Nord-Trøndelag får lov til å diskutere dere der med dem som er ansvarlige for NSB Jernbaneverket. Og det er jo tragisk sånn som det har vært det med at makta er flyttet til områdene rundt Oslo, og vi har omtrent ingen å prate med i Nord-Trøndelag når vi skal prøve å diskutere hvordan det her jernbanetilbudet vårt skal bli i fremtiden. Representanten Strøm var inn på her på forskjellige vinklinger, og det er jo ganske dramatisk når lederen i komiteen, han Hareide, ikke var oppmerksom på at vi har drevet og maset om den elektrifiseringen av Trønderbanen og Meråkerbanen i lang tid. Han var nå forresten til stes på jernbanekonferansen i Oslo, der vi var ca. 300 stykker, og der det var et sentralt tema når Susanne Bratteli la fram våre syn i den konferansen. Så spørsmålet til fylkesråd, eller i forbindelse med interpellasjon, det er jo hva fylkeskommunen kan gjøre for å få flyttet mer makt ut fra Oslo i forbindelse med utbygging og drift av jernbanen. Og så spørsmål 2, hva som kan gjøres for å få opprettholdt stoppestedet ved sykehuset Levanger, eventuelt utsatt nedleggelser til alternative løsninger er vurdert. Det er jo jernbanetilsynet som har pålagt den nedleggingen der. Og det illustrerer jo ekstra godt at det har vært bra med en dialog, for at deres argument er vel at det er en sving eller et annet, og da kunne vi jo snakke med aktører i Nord-Trøndelag om hvordan vi kunne få til dere der, sånn at folk som selvsagt trengte den stasjonen rundt sykehuset, der det var 800 000 eller 900 000 brukere hvert år, kanskje den viktigste, men nær avstand i forhold til det den skal besøke. Da tror jeg avslutter der, og så kommer tilbake til det. Takk. Takk for det. Da det fylkesråd for samferdsel, Tor Erik Jensen, som skal svare på den. Jensen, vær så god. Fylkesordfører, ja, det er jo gode spørsmål her, om man har gode svar, det er noe annet. Det er i hvert fall to forhold på den saken når det gjelder stoppestedet sykehuset Levanger. Det første var at jernbanesynet, på grunn av at stoppestedet ligger i en kurve med fare for at passasjerer skal kunne ramle igjennom mellom perrongen og toget, så har de da stilt krav om at innen utgangen av 2012 så skal det stoppestedet legges ned, eller at det er sikkerhetsinstruksen som sier at det ikke aktuelt med det stoppested. Og fylkeskommunen i den saken blir jo involvert gjennom et bekymringsbrev fra Helse Nord-Trøndelag, så hvor det da i november i fjor da sendte brev til Jernbaneverket hvor vi frarådet nedleggelse av stasjonen og anbefalt å flytte stoppested litt lenger nord, nærmere Levanger stasjon, for de møtekommer sikkerhetskravet om en rettstrekning. Senere så har da jernbane
tilsynet kommet nytt pålegg med bakgrunn i den såkalte togframføringsforskriften. Og det er da en annen forskrift som sier at to eller flere stoppesteder ikke kan ligge innenfor det som kalles samme innkjør og utkjør. Stoppestedet sykehuset ligger altså innenfor samme innkjør som Levanger stasjon. Og der har Jernbanetilsynet da gitt en kort dispensasjonsfrist fram til 1. juli i år. Og det er da bakgrunnen for at Jernbaneverket besluttet å legge ned en stasjon fra 13. juni, hvor nye rutetabeller da skal gjelde ifra. Og da denne saken ble kjent for fylkeskommunen, og det gjennom da en henvendelse fra NSB, så tok jeg da umiddelbart initiativ til et felles drøftingsmøte med partene, kommunen og NSB og Helse Nord-Trøndelag og Jernbaneverket for å påvise mulighetsområder for tilpasninger og fokusere på eventuelle avbøtende tiltak hvis pålegget fra Jernbanetilsynet opprettholdes. Og etter umiddelbart dette møtet så sendte vi da et brev til Jernbaneverket i samråd med andre partene om at gjeldende dispensasjon 1. juli må forlenges ut 2010 hvis det skal bli mulig å utvikle et realistisk avbøtende tiltak. Og det er konkret det å snakke om at Jernbaneverket driver planer om bygging av en gang- og sykkelvei mellom Levanger stasjon og sykehuset. Og det er ikke mulig å få til innen 13. juni. Og nå vet jeg at Jernbaneverket har møte med Jernbanetilsynet om den saken i dag, om en forlengelse. Økt sikkerhet innenfor samferdselssektoren er ønskelig og nødvendig, og det er uheldig at holdeplass sykehuset Levanger med 80 000–90 000 reiser, ikke 900 000, det er Arnfinn Monsen, men 90, og det er en 10 000–15 000 pasientreiser. Og nærhet til reisemål er svært sentralt kriterium for å oppnå økt kollektivandel, og en flytting som øker avstand fra holdeplass til sykehuset vil være uheldig, etter vår mening. Og Jernbaneverket har ikke håndtert informasjon og saksbehandling i forbindelse med nedleggelse på en tilfredsstillende måte. Den opprinnelige tidsfristen om 2012 den var kommunisert, men den siste, om allerede nå ifra i sommer av, er ikke kommunisert, og det har altså Jernbaneverket erkjent en mangelfull kommunikasjon, og beklaget det også. Normalt så har jo fylkeskommunen et godt samarbeid med Jernbaneverket, både i forbindelse med enkeltsaker og i tilknytning til overordnet samferdselsplanlegging. Med bakgrunn i fylkeskommunens økte ansvar som regional utviklingsaktør, er det nå tatt initiativ til egne regionmøter med Jernbaneverket for gjensidig orientering og dialog, slik dialog som vi har praktisert med Statens vegvesen gjennom flere år. I tillegg så fungerer jo også Jernbaneforum Midt-Norge som en viktig møteplass. Så det er altså etablert gode rutiner, rutiner som bør gi grunnlag for en god dialog. Det er mange som har prøvd å flytte makt ut av Oslo uten å lykkes, dessverre. Og det handler ikke bare om Jernbaneverket. Og han spør hva fylkeskommunen kan gjøre for å flytte mer makt ut av Oslo. Og det er jo mange politiske partier som også sier at de ønsker det, men når det kommer til stykket, så har de ikke fått det til. Så det kan jo være gjenstand for en egen debatt, akkurat det spørsmålet. Regjeringen er vel det nærmeste til å svare på det spørsmålet, men jeg vil gjerne hjelpe dem med svarene hvis vi får anledning til det. Det som er tatt avslutningsvis, da, det er at, og det er jo mange som har tatt det ordet for det, at jeg kunne tenke meg at fylkeskommunen da, i forbindelse med regionreformen dessverre kunne ha overtatt ansvaret for all regional togtrafikk, for å kunne bedre se all kollektivtransport i sammenheng. Vi har jo ansvaret for bussruter og taxiruter og alt dette her, men altså, kunne fått den regionale togtrafikken og fått ansvaret for det, så kunne vi ha sett all kollektivtrafikken bedre i sammenheng i fylket. Og det gjør vi sammen med Sør-Trøndelag, vil jeg tro. Da åpnes det for debatt. Det er bare å melde seg. Interpellanten Arnfinn Monsen får ordet først. Vær så god. Takk for svaret. Det er bra å få summert opp den innsatsen som gjøres fra fylkeskommunen for dette her, og den må vi bare hjelpe til å trykke på i forhold til våre organer og partier allihop som er her, synes jeg, for å få mest mulig realisme i den.
har forslag til vedtak som går jo i tråd med det fylkesråden sier, men jeg tror det er en fordel hvis fylkestinget fatter som vedtak, og det er sånn at fylkestinget ber fylkeskommunen ta kontakt med Jernbaneverket med sikte på å utsette avgjørelsen om å legge ned togstoppet ved sykehuset Levanger, slik at lokale aktører får anledning til å foreslå alternative løsninger som ivaretar togpassasjerenes behov. Jeg har diskutert med flere, og det er fylkesråden kjent med også, at hvis den har fått uttalt seg her, så har det gått an å komme fram til enighet om å få til en løsning der som har vært likere enn å bare legge ned en stasjon. Så det er vårt forslag. Så til tala, hvis tala mine har vært rett, så har det vært 3000 passasjerer om dag, og det har vært bra det. Men det er 300 om dag da, cirka, som bruker toget. Og det er jo også en gruppe mennesker som har spesielt behov. Det er ikke alle som kan sette seg i privatbilen og kjøre til den som bruker det. Og det du sier om å ta over ansvaret for regiontoget i Midt-Norge stemmer jo bra med det fylkesordføreren i Sør-Trøndelag gikk ut med i Adresseavisen i dag. Så at jeg synes den ideen er god, og det er nok. Da kan en få et trykk på dette her med å få noen som har noe makt i hvert fall, eller få til å etablere noe makt i forhold til den delen av transportsektoren. Så at, jeg synes at det å arbeide videre på det sporet, og for en gangs skyld, eller som vanlig, hva vi skal si, skal vi få til det i god dialog med sørtrønderne, så dere der må vi gå videre med. Det synes jeg er et godt forslag. Takk. Takk for det. Da blir det forslaget også utdelt. Skal vi se. Da er det størrelsen det kommer an på. Senterpartiet med Vegard Austmo først, deretter Tore Kristiansen. Austmo, vær så god. Fylkesordfører, fylkesting. Det er et veldig viktig spørsmål det Monsen tar opp. Samtidig så konstaterer jeg at det er vanskelig å drive jernbanepolitikk i Nord-Trøndelag. Det som blir viktig, uansett på hvilken løsning det blir, om man jo eventuelt får det å legge ned, så er ikke gangvei nødvendigvis heller noen ideell løsning. Problemet for Levanger sentrum i dag, det er det at det går like mye trafikk gjennom Kjerstgata nå som det gjorde før i de la E6-en rundt byen. Med nedleggelse av jernbanestoppen så vil man da medføre enda større gjennomstrømming av trafikk. Da må vi jo ha en ny dialog mellom fylkeskommunen, staten og kommunen som går på hvordan skal man da klare å begrense den belastningen som allerede er i dag er alt for stor gjennom Levanger sentrum. Så jeg håper nå det at fylkesrådene kan ta med det momentet inn. Så er det jo således til at Levanger er jo heller ikke fullt av parkeringsplasser. Så det blir mye å ta tak i hen. Så vi i Senterpartiet vi får nå bare ønske fylkesrådene lykke til med det gode arbeidet. Så får jo vi prøve å bruke våre kanaler og se at det må være noe vi står sammen om. Takk for det. Da er neste Tore Kristiansen. Kristiansen, vær så god. Takk for det, fylkesordfører. Det som foregår nå, det føler jeg nesten å gå baklengs inn i fremtiden for funksjonshemmede. Å flytte en sånn stor perrong vekk, det synes jeg er forkastelig. Rådet for likestilling av funksjonshemmede i Nord-Trøndelag har gitt klar melding tilbake til fylkesrådet at dette her aksepterer vi ikke. Faren med dette, eller faren og faren, men det som kan medføre, det er jo at vi får en mye større økning av biltrafikk, som sies, og økning av bruk av drosjer. For det er funksjonshemmede som kanskje ønsker å være med og bidra på å bruke jernbane og sånt, ser nå at her klarer ikke vi. For det må gå kanskje et par hundre meter lenger, men det er nok for enkelte mennesker. At brukerne ikke høres før dette skjer,
Det altså nesten ikke tror vi i 2010. Det må du gå an og gå ut og få høre seg litt om hva enkelte råd og hva ja, innbyggerne mener. Så hvis jeg ikke tar feil for fylkesråd Jensen, at like før dette kom ut i media, så var det vel et møte i Jernbaneforum Midt-Norge. Der det mulig at det ble luftet at dette kanskje var på trappen til å skje. Men så plutselig så bare kommer det frem i media at dette er det bestemt. Og hvorfor sitter vi da i Jernbaneforum Midt-Norge? Så vi ikke kan få beskjed der. Det er merkelig. Det er statlig overtramp, totalt. Og jeg sitter utrolig skuffet på vegne av Rådet for funksjonshemmede. Veldig skuffet at dette foregår. Så vi kommer til å følge det opp videre. Vi har god dialog med Jensen. Men dette kommer jo ikke til å slutte å følge opp også. Takk. Takk for det. Da har jeg ikke flere inntegnet. Og ja, vær så god. Tor-Erik Jensen ønsker ordet. Ja. Vær så god. Fylkesordfører, det Tore Kristiansen sier er 100% riktig. Jeg støtter det fullt ut, og det er veldig beklagelig at man har kommet i den situasjonen som man har gjort. Nå er det staten som styrer, og det er Jernbanetilsynet som utifra sine forskrifter setter kravene. Og Jernbaneverket må forholde seg til Jernbanetilsynet, og NSB må igjen forholde seg til på å si, Jernbaneverket, og hvilket stoppested NSB får lov til å stoppe på, for å si det sånn. Og denne saken har vært veldig uheldig håndtert, og det er riktig at det ikke er kommunisert heller i Jernbaneforum i Midt-Norge, og det hadde sine naturlige forklaringer uten at jeg skal gå inn på det nå. Men Jernbaneverket beklager virkelig at de har på å si, ikke involvert fylkeskommunen bedre. Men en av de sakene som da, jeg vil tro at det stoppestedet vil bli nedlagt det, uten at vi kan gjøre noe fra det. Eller til. Derfor er det viktig at man får på plass en gang av sykkelvei for å få litt bedre av det først før det gjør. Men det er helt klart det vil komme til å bli færre som reiser med toget. Det blir vanskeligere for funksjonshemmede eldre. Og det er derfor at jeg tok initiativ til et møte, for at da må vi ta det handlingsrommet vi har. Vi har jo dette bestillingstransportprosjektet vårt i Nord-Trøndelag. Og det er klart at vi må benytte oss av enten en bedre tilbringerrute mellom Levanger stasjon og til sykehuset, eller gjennom bestillingstransport, eller fast rute, en skyttelbuss eller noe så videre som går der som en konsekvens. Og det har jeg jo den ambisjonen om at det er staten da, som eventuelt må være om å betale, og ikke at det er fylkeskommunen alene som skal betale. Men det er på å si, neste steg når vi får svaret om fra Jernbaneverket om forlengelsen. Så det vi jobber med mulig avbøtende tiltak, som det heter så fint. Takk. Takk for det. Da er debatten over på den interpellasjonen. Og vi legger den til sides, og så går vi på neste, som interpellasjon nummer 10-8 fra Joar Olav Grøtting om flomsikring i fylket. Grøtting, vær så god. Fylkesordfører, grunnlaget for interpellasjonen min den er ikke av nyere dato, men helt tilbake til 1995, hvor vi etter flommen på Østlandet fikk en utredning om flomsikring, og hvor det ble pekt på betydning av flomsikring i sammenheng med både verneområder og med kraftutbygging. Både vern og utbygging er jo ment å gi ønskede effekter. Men det viste seg da etter, det har nok vist seg før også, men klart påpekt i den undersøkelsen som ble gjort om flom og flomproblematikk, at den også har uønskede effekter. Namsen er jo et godt eksempel på det. Namsen er et utbygd vassdrag. Det ble pekt på at Namsen som et ikke utbygd vassdrag blant annet ville kunne ha betydd store negative konsekvenser for Namdalen i den sammenhengen med finnes med flom. Så Namsen, utbygging av Namsen har betydd positive virkninger både på vern av dyrka areal og annet areal.
Så det sånn at vi har også et ansvar i henhold til å ta vare på områder som vernet. Så er spørsmålet om man da skal gå på å bruke et aktivt vern, eller man skal ha et passivt vern. I rapporten så ble det pekt på at man gjennom utbygging faktisk også kunne utøve aktivt vern i vernet vassdrag gjennom flomsikring. Og ikke minst så ble det pekt på Gaulavassdraget, som var et særdeles utsatt vassdrag for flom, men som likevel var i vernet i verneplan 3 for vassdrag. Og ja. Vi skal også ha en del utbygging i Nord-Trøndelag på småkraft, og vi har en del verneområder. Og bakgrunnen for interpellasjonen min det at det det som har skjedd med utbygging og med oppdemming i vernet vassdrag, eller i forbindelse med vernet vassdrag, andre vassdrag, så har du fått en bieffekt som heter flomsikring. Den har i hovedsak kommet som en bieffekt uten at den har vært gjennomtenkt og tenkt på i forkant. Altså ikke et bevisst handling med oppdemming, men den har blitt, bieffekt har blitt flomvern. Det som jeg ønsker det at vi i Nord-Trøndelag faktisk unngår at det blir bare en bieffekt, men at vi tar grep i forkant og sørger for at oppdemming i vassdrag, bruk av den muligheten både der det vernet i dag, der det skal bygges på nytt, at den ser at den kan oppnå faktisk positive effekter ved større magasinvolumer for nedenforliggende områder, faktisk bruke planleggingsressursen og tida før utbygging til å se på hva kan oppnå positive effekter med flomsikring. Spørsmålene gjengitt i interpellasjonen med fylkesordfører, så dem leser jeg ikke opp. Takk. Takk for det. Da det fylkesråd for miljø, Johannes Sandstad, som skal svare på den. Sandstad, vær så god. Ja, fylkesordfører. Klimaforskerne beskriver en framtid med mer ekstremvær enn det vi vant til, eller har vært vant til fram til i dag. Og det også gjør at interpellasjon og spørsmålet fra representanten Grøtting relevant og aktuelt. Samtidig så det også sånn at kraftverkutbygging og vassdragsregulering i Norge utelukkende gjennomført med tanke på energiproduksjon. Sånn at sikringen er ikke flomvern og flomsikring er ikke en hovedsak. Mye av økonomien legger nettopp i det å kunne ivareta flomvatten i perioder med store nedbørsmengder, magasinere henne opp og produsere elektrisk kraft når det behov for kraften. Reguleringseffekten avhenger av mange forhold. Selve manøvreringen av magasin og kraftverk avgjørende. Her må faktorer som tilsigsvolum, tilsigsareal og reguleringsgrad, magasinvolum og så videre hensyntas. I alle konsesjoner det lagt spesiell vekt på at etablering av damkonstruksjoner ikke skal være med å forøke den naturlige flommen. I kritiske perioder har den i varierende grad mulighet for å regulere kjøringen av kraftverk, slik at faren for flomskade nedstrøms fra reguleringsmagasinet kan reduseres. Det er bygd opp betydelig kompetanse i å manøvrere eksisterende magasin og kraftverk på en slik måte at den ivaretar både ønsket om å ta vare på energipotensialet og samtidig redusere faren for flomskade. Henne var jo også interpellanten inn på at det i enkelt tilfelle kan vise til direkte positive konsekvenser. Løpende innhenting av data fra vassdraget sammen med avanserte prognosemodeller gjør det mulig å forutse vassføringen med stor grad av sikkerhet. Grøtting nevnte retningslinjene som ble sendt ut fra NVE etter storflommen på Østlandet i 95. Hen presiseres regulantens ansvar, blant annet ved å understreke at kolon. Regulanten har ansvar for å manøvrere aktivt innenfor manøvreringsreglementet for å begrense flomskader. Det står noe mer i det samme avsnittet, men det var hovedsaken. Videre det sånn at regulanten skal varsle NVE ved fare for skadeflom og skal vurdere og informere NVE om avvik fra manøvreringsreglementet.
I dag arbeider NVE med implementering av EU sitt flomdirektiv, som allerede iverksatt innen EU. Flomdirektivet har som formål å håndtere den risikoen flom representerer for mennesker, miljø, kulturarv og økonomi, med sikte på å redusere skader ved flom. Direktivet stiller krav om risikokartlegging og en nedbørsfeltsvis helhetlig planlegging av skadeforebyggende tiltak, inkludert vannregionvise forvaltningsplaner for flom, konsekvenser for arealutnytting og utbygginger i flomutsatte områder, er en viktig del av problemstillingen. Så til de konkrete spørsmålene som er reist i interpellasjonen. Jeg viser først og fremst til det arbeidet som allerede er i gang i regi av NVE. Spørsmålene og problemstillingene som reises er i stor grad en del av det arbeidet som er i gang. Fylkesrådet vil forholde seg til dette arbeidet både i plansammenheng og i konkrete areal og andre utbyggingssaker. Skoleutbyggingen på Gullbergaune er et eksempel hvor flomrisikovurderingen kommer inn og er hensyntatt. Resterende utbyggingspotensialet i Nord-Trøndelag, som i hovedsak består av småkraft uten reguleringer, vil ha liten og i de fleste tilfeller ingen innvirkning på flomsituasjonen i det vassdraget det etableres i. En skal samtidig ikke underslå at det ved små utbygginger kan være forhold som gir økt flomfare. Henne må derfor vurderes og tas hensyn til i hvert enkelt tilfelle. Takk, da åpnes det for debatt. Da det interpellanten først, Joar Olav Grøtting, vær så god. Fylkesordfører, jeg er jo tilfreds med svaret fra fylkesråden. Det som jeg kanskje ikke er like tilfreds med, er det som ble pekt på fra fylkesråden om at det i de fleste vassdragene som i dag er utbyggingsklare eller har et potensial for utbygging, ikke foreligger noe risiko for flom eller flomskade. Jeg håper at fylkesrådet i arbeid også med den samlede planen faktisk, og i andre utbyggingssammenheng faktisk, skjer litt lenger enn det, for det er jo nettopp den holdningen som ble pekt på i rapporten fra 1995, at den på en måte ikke hadde sett potensialet som kan utnyttes opp imot dag mindre vassdrag, og muligheten for flom i fremtiden, og kontinuerlig erosjon av områder. Det andre er jo også at den har en masse vassdrag i Nord-Trøndelag. 60% av vassdragene i Nord-Trøndelag er vernet vassdrag, eller underlagt vern. Og det er også de områdene som bør tas hensyn til i tanken med å se på muligheter opp imot vern for flom. At den ikke bare ser på de utbyggingspotensialet som ligger der, men faktisk også ser på vassdrag som i dag er bare vernet, eller vernet på andre måter. Det er på en måte ingen bedre løsning å få ødelagt områder gjennom at et vernet vassdrag flommer over, eller at den ikke er vernet vassdrag flommer over. Og den bieffekten man kan få av å ta faktisk grep opp imot flomsikring i vernet vassdrag, kan også være kraft. Mens kraft er et bivirkning for vern av for flom. Så han har muligheter begge veiene, og det synes jeg fylkesrådet skal ta med seg i den videre arbeidet. Ikke fremme noen forslag i det fylkesrådet, for jeg synes svaret var egentlig greit, men jeg har lyst til å presisere at det er også andre vassdrag også i Nord-Trøndelag, eller utbyggingsklare vassdrag som kan sikres mot flom, nemlig vernet vassdrag. Takk. Takk for det. Da har jeg ikke flere inntegnet. Og debatten er avsluttet, og den saken legger vi til sies, for det er ikke noe forslag. Da var det den siste interpellasjonen til dette tinget, interpellasjon nummer 10-9 fra Steinar Aspli. Gjenopprett rutefrekvensen på Namdalingen. Aspli, vær så god. Ja, fylkesordfører, som du sier, en interpellasjon om Namdalingen.
Og etter over 70 innlegg en gang før det her var oppe i fylkestinget, så kan jo denne kan kompensere litt på min overforbruk av taletid med å legge frem denne interpellasjonen, som har et greit budskap. Og det er jo at når vi er kommet dit hen at ny båt skal settes inn, så er det noen ting som befolkningen i Gjennomdalen, og som Senterpartiet støtter opp om, som mest bruk, som det kan gjøres noe med. Og det er nemlig å opprettholde farten som den var før 1.1.2010. Altså med ca. 30 knop og en betydelig kortere reisetid, for, særlig for lekværingene som har den lengste ruta, og har bare en avgang om dag, altså avreise om morgenen og retur på kvelden. Et spørsmål underveis i denne debatten var jo hvor mye miljøgevinst får man uansett med en ny båt med moderne motorer. Og det kom jo fram etter hvert da i klimaplanen, som viser at det er en betydelig gevinst. Og da synes jo Senterpartiet at det er enda mindre grunn til å tviholde på den reduserte farten. Og særlig når man ser omkring oss nordover, der man vurderer det helt annerledes. Ikke redusere fra 30 knop og nedover, men øke fra 30 knop og oppover, nemlig for å gi et bedre tilbud til befolkningen. Så spørsmålene er om Fylkesrådet synes det er rimelig at det befolkningen uten Namdalen skal påføre så langt lenge resetid med Namdalen for å optimalisere klimaplanmålene våre. Og det er jo da vi har fått et svar på, og da er det jo det naturlige andre spørsmålet om det ikke er mulig å inngå forhandlinger med Fosen Namsos om at rutefrekvensen som var før gjenopprettes for å gi et bedre tilbud med den nye båten. Takk. Takk for det. Da er det Fylkesråd for samferdsel Tor Erik Jensen som skal svare på den. Jensen, vær så god. Fylkesordfører, jeg antar at det er kanskje en skrivefeil for interpellanten når det kreves at rutefrekvensen gjenopprettes. Rutefrekvensen er ikke endret, så følger han ny avtale, men hastigheten er nå endret. Spørsmålet fra representanten Asplund har jeg svart på tidligere også overfor gruppeleder i Senterpartiet Trude Holm i et brev av 4. august 2009. Og i tillegg så blir jo da denne her hurtigbåtavtalen behandlet i egen sak i septembertinget, hvor altså et fellesforslag fra Senterpartiet, Fremskrittspartiet og SV om å reforhandle avtalen ble nedstemt av fylkestinget, så svaret på spørsmål 2 skulle jo derfor gi seg selv. I løpet av høsten så vil da altså en mer miljøvennlig båt være på plass i hurtigbåtsambandet. Det vil gi de reisende bedre komfort, tilgjengelighet og regularitet. Av miljømessig hensyn er hastigheten på hurtigbåten redusert i ny avtale. Det samme har andre fylkeskommuner gjort langs kysten, både nordover og sørover. Og så det som Asby sier at farten øker, det får vi jo ta en sjekk på, i hvert fall min opplysning at det er redusert langs kysten. Det har da ført til at reisetiden mellom Leka og Rørvik utvides med 10 minutter, og fra Rørvik-Namsos 14 minutter. I dag så er det da svært få som hver dag pendler mellom Leka og Namsos, altså hele strekningen. Hurtigbåten har hatt en nedgang i antall passasjerer, både i 2008 og i 2009. 3,9% i 2008 og 10,2% i 2009. Jeg kan også fortelle at i januar i 2009, hvor båten fortsatt gikk med 30 knop, så var nedgangen 18,7% i forhold til januar 2008. Og den trenden har da fortsatt, og det er imidlertid en generell trend som gjelder andre ferger, samband og hurtigbåtsamband i Trøndelagsregionen. Og foreløpig så er det da ikke noe statistisk grunnlag i hvert fall å hevde at økt reisetid på hurtigbåtsambandet har ført til trafikknedgang. Ved eventuelle forsinkelser i ruta kan nå båten ta inn her og øke farten slik at det ikke skal gå utover punktligheten i rutesambandet. Og på fredag ettermiddag, hvor trafikken er stor og båten da kjører to turer, så er jo hastighet og reisetid uendret i forhold til tidligere, altså 30 knop på fredag, og med da en ny båt og en bedre tilrettelagt infrastruktur som jeg kommer tilbake til, så vil da reisetiden faktisk kunne bli redusert på fredag ettermiddag, også i forhold til reisetiden før januar i år. Og vi reduserer altså ikke farten på hurtigbåten for å optimalisere fylkeskommunens klimamål. Alene klimamålsettinger er viktige målsettinger for de aller fleste partiene, hvor alle skriver om å tenke globalt og handle lokalt.
Men dersom fylkesrådet har bare hadde lagt klimamålsetting til grunn, så ville vi kunne ha vurdert å ta bort tilbudet med hurtigbåt og i sin helhet og erstatte det med et utvidet bussrutetilbud, transporttilbud, siden buss er 10 ganger mer miljøvennlig enn hurtigbåten på samme strekning. Men fylkesrådet ønsker gjennom den nye langsiktige avtalen fortsatt å sikre innbyggerne langs kysten et godt hurtigbåttilbud, fordi det er en del av et godt kollektivtransporttilbud, blant annet for å opprettholde bolyst, til tross for at det finnes rimeligere og mer miljøvennlige transportformer. I lov om universell utforming har fylkeskommunen satt strenge krav til ny båt i forbindelse med ny avtaleperiode. Båten skal blant annet ha en hydraulisk landgang. Med de tidevannsforskjellene som er i Trøndelag vil en løsning med hydraulisk landgang ikke bli helt optimalt alene. Både selskap og fylkesrådet vurderer at den beste og fremtidsrettede løsning på det er flytebrygga i tilknytning til dagens kaja. Fylkeskommunen vil samarbeide nå tett med aktuelle kommunene på kysten for å få oppgradert infrastrukturen generelt og få installert flytebrygger der det er aktuelt og vil bidra også økonomisk. Kommer vi tilbake til i en senere sak til junitinget. Dette er tiltak som da også vil tilfredsstille de krav selskapet satt til kommunen som kajeier om å gjennomføre de utbedringer og reparasjoner som selskapet har krevd for å ivareta sikkerhet og unngå skade. Dette er krav fra selskapet som var uavhengig av den nye hurtigbåtavtalen og som måtte bli gjennomført uansett. Flytebrygga vil ikke bare løse utfordringer i forhold til universell utforming. Det vil også bidra til raskere ombord og i landstigning, og den såkalte terminaltida vil gå ned, og dermed vil også bidra til å redusere reisetida. Det ser vi jo når dette er på plass i løpet av høsten eller neste år. Nye rutetabeller vil bli utarbeidet når slike løsninger er på plass. Hurtigbåtsambandet Leka-Rørvik-Namsos skal fortsatt være et viktig kollektivtilbud for befolkning og næringsliv i Ytre Namdal. Det har fylkesrådet også lagt til grunn i våres behandling av denne saken. Takk. Takk. Da åpnes det for debatt, og interpellanten får ordet først. Vær så god, Steinar Åsby. Jeg er fylkesordfører. Han er høflig og takker for svaret, men jeg er utrolig skuffet. Og synes at dette også er utrolig unødvendig. Jeg mener, dette kan fylkeskommunen ha rettet opp og gjort noe med. Klart det har kostet noe penger og behov for ny bevilgning, men dette har gått an og gjort noe med. Og at det ikke skal gå an å gjøre det, det synes jeg er beklagelig. Jeg bare registrerer at det har gått stor prestisje i saken og ingen vilje til noen rett i forhold til å gi Ytre Namdalen, spesielt Leka, et bedre tilbud enn de får med ny båt. Og nedgangen i passasjerer, den går ned, det vet vi. Det som er billig, det er jo det at den kommer til å gå ytterligere ned som en konsekvens av at det lenge reste. Tvert imot altså en passiv strategi for å møte det at det skal være et attraktivt tilbud, så forsterker man det til at det skal bli et dårligere tilbud. Og det synes jeg er utrolig passivt altså. Men jeg registrerer svaret. Jeg utfordrer Fylkestinget. Senterpartiet utfordrer Fylkestinget til å ta grep i saken, og derfor så har jeg et forslag til vedtak som går kort og godt på det at Fylkestinget bør fylkesrådet ta opp forhandlinger med Fosen Namsos sjø som endring av avtalen med hurtigbåtsambandet Namsos-Rørvik-Leka, slik at rutefrekvensen som var før 1.1.2010 gjennomrettes. Og da vil jeg presisere at for meg er rutefrekvens også 10. Og derfor så er det både andre på 10 som vi er med med der. Ja, takk. Takk. Da blir den utdelt. Neste er Oddvar Bakke. Vær så god. Fylkesordfører. Det her er jo en sak som begynner å bli litt utvatnet etter mitt syn på det. Det har jo vært gått runder i alle sammenhenger. Det som jeg ser på vegne av da folket i Ytre Namdalen i siste året, nå så reiste 12.462 personer fra Rørvik. Jeg har ikke den totale summen som har gått da i både fra Leka og resten til Nærøy og Fosnes, men det viser det at en betydelig folkemasse som flyttet på seg. Litt historikk. I 73 så kom Gjøvikingen. Da har vi en fart på 27 knop.
Namdalingen, første Namdalingen har 30 knop med en servicefart på 28. Den nye Namdalingen kom da i 2000 med en toppfart på 32 og en servicefart på 30 knop. Når vi ser da at vi går tilbake i reisetid, så er det jo det utrolig skuffende egentlig for folket. Det forstår jeg godt. Og jeg spekulerer jo, og setter jo veldig mye å spekulere. Jeg kan jo opplyse det at jeg har kjørt alle de her tre båtene i perioder. Så jeg kjenner til både ruta og rutetider og det som er i detalj. Hvorfor ble farten sett ned fra 30 til 25? Den optimale driftssituasjonen for dagens hurtigbåt, det er 28 knop, både med drivstoff og utslipp. Da kunne vi ha opprettholdt akkurat den samme avgangstida som vi har nå i dag. Akkurat den samme avgangstida og ankomsttider. Gamle Namdalingen holdt 28 knop. Ingen i hele tatt klager på den tida. Vi kan oppleve at vi har 5 minutter for sen avgang til ankomst til Namsos, men det er også maks. Det begynner så å sette et spørsmålstegn med de nye båtene, som er karbonbasert skrog. Jeg regner jo med det at det er en stor diskusjon. Det er jo forresten en stor diskusjon i Sjøfartsdirektoratet og da forskningsmiljøet. Er det båter, dagens båter, bruk? På grunnlag av at da den nyeste båten som skal opp i Troms revna og datt mer eller mindre ifra hverandre i maksvær på staten i påska. Deler av skroget fant vi igjen på Folla, som kom flytende der. At båten øka farten på fredag, og da sommerhalvåret er nøgd å gjøre det opp onsdag, det forsvarer jeg egentlig ikke, for det er egentlig et teknisk grep som er gjort for å ikke få ombord mer folk på grunn av arbeidstidsbestemmelsene. Så jeg snakker om da at andre kommunene, Nordland fylkeskommune, de krever nå at båten skal Sandnessjøen Bodø, at det skal være kortere reisetid. For å få til det så går de antageligvis å kutte ut anløp. Så da går vi helt i motsatt retning da i Nord-Trøndelag, så jeg vil påpeke det. Jeg håper at fylkesråden kikker på den biten når nye båt kommer. Takk. Da er neste Tor Erik Jensen, har ikke andre inntegn. Fylkesoverfører og reforhandler inngåtte juridiske kontrakter. Det er en øvelse vi har vurdert, holdt jeg på å si tidligere også, og det tror jeg ikke så enkelt, og det tror jeg også Steinar Aspli kjenner til i forhold til en lignende sak med helseforetaket, uten å komme inn på det. Det som Bakke sier, og jeg har alt respekt for fagfolk selvfølgelig i forhold til kunnskap og alt dette her med hva som er optimalt eller ikke. Da vi inngikk eller ba om anbud med de kravspesifikasjonene som vi la inn i anbudet, så ba vi jo om synliggjøring av drivstoffsforbruk på båt i 30 knop og 25 knop, og det fikk vi jo fra selskapene. Og det var da den viste en dramatisk forskjell i drivstoffsforbruk, med en reduksjon på hele 65% ved å redusere fra 30 til 25 knop. Det har vi jo tatt opp i saken som fylkestinget fikk til behandling også i fjor høst. Så det skulle være kjent der. Og da får vi jo si det sånn at hvis det er sånn, Bakke sitter med opplysning at når den nye båten bygges, eller blir bygd og settes i drift, og hvis det da viser seg at det optimale fartsnivået for å ha et lavest mulig drivstoffforbruk er, som han sier, på 28 knop, ja vel, da har vi jo en god sak. Da skal vi alltid være med og diskutere det, fordi at det er jo nettopp det for å finne det optimale drivstoffforbruket for å få det minst mulig klimautslipp, som er målsettingen også. Altså vi den avtalen som vi inngikk med avtalen, tillade vi da altså 70% på pris og 30% på CO2-utslipp blant annet, og NOx. Takk.
Takk, da det replikkordskift. Replikk fra Steinar Aspli. Aspli, vær så god. Ja, jeg synes jo for så vidt argumentene blir både tynnere og tynnere, jeg altså, for at det vi snakket om sist, når det var refølhandling og vi møtte stor motbør, det var å snakke om ny båt. Det er snakk om en pitteliten justering i tråd med den kronikken som de i fellesskap gikk ut med, så at man ønsket et godt tilbud til ytterligere, og så var jeg, vi kjøper ikke den, at det ikke skal gå an, og måtte prøve det og se om man i fellesskap kan finne gode løsninger. Selvfølgelig koster det noe mer penger. Men vi tror at dette er fullt mulig å gjennomføre i forhandlinger med Fosen Namsos hvis det er vilje til det. Takk. Jensen ønsker svar. Vær så god. Altså, faglig i forhold til avtale og begynne å justere avtale, det var altså andre anbydere som var, også ga inn sine tilbud som følger med i dette her, slik at å begynne å justere avtalen. Vi husker hva som skjedde i den ambulansestriden, hvor man drev og justerte for ambulansesaken og hvilke rettssystem som ble satt i bruk og hvilke bøteleggene ble. Så vi er i hvert fall ikke anbefalt å reforhandle denne avtalen, og det har jo også for så vidt fylkestinget på si stadfestet i behandlingen av saken i september, og det er jo det vi i fylkeskommunen og fylkesrådet må forholde oss til. Takk. Da replikkordskiftet. Hvis den skal melde replikk, så må det meldes når innlegget går i, ja, så vi følger det fellesreglene. Da er replikkordskiftet over, og jeg går videre på talerlista, så er det mulig å melde seg på talerlista hvis den ikke kommer igjennom i en replikk. Da. Carl Sitter Gjeving er neste. Vær så god. Fylkesordfører, det er slik at vi i Arbeiderpartiets gruppe har diskutert den saken her ganske grundig, med opp til flere anledninger, og vi forholder oss nå til at det er inngått en kontrakt som vi ikke kan reforhandle uten at det får konsekvenser i forhold til andre anbydere på området. Hvis det nå er sånn at selskapet Namsos Sjø stiller med en båt som ikke er tilfredsstillende, så har jo selskapet et problem. Først og fremst. Det vil nå så være. Fra vår gruppe så har vi sagt til fylkesrådet at vi forventer at fylkesrådet utnytter optimalt de muligheter som finnes innenfor den avtalen som ligger i den kontrakten med Namsos Sjø. Når det gjelder rutearrangering, når det gjelder liggetid og kaifasiliteter. Og vi har også fra substansielt inn på det området for å få til skikkelige landingsmuligheter som kan gjøre av og påstigning, hvis man kan bruke det ordet når det gjelder båt, så raskt som mulig. Så får vi se når båten kommer i drift med en optimal rutetabell og en infrastruktur som er så god som mulig, så får vi se hvor fort det går. Takk. Takk for det. Da var neste Oddvar Bakke. Vær så god. Ja, fylkesordfører. Det er jo, når det ble påpeket her at det var bestilt en sak når det gjelder fart, enten med 30 eller 25 eller 30 knop, så er det er veldig rett. Men det var kanskje gjort en litt for dårlig grunnlagsarbeid for å finne ut hva er optimalt. Båten kjører ikke med 25 knop nå i dag, for det kan de ikke gjøre på Namdalingen noe som er i dag. Nye motorer er laget sånn at de må kjøre. Vi er avhengig av luft. Det er vi som går på to føtter, og får vi ikke luft nok, så får vi sirkulasjonssvikt, og så stopper vi. Det gjør også et maskineri. Så de legger faktisk rundt 26 knop, for at de ikke skal få driftsproblemer. Så er det sånn. Men da, når vi ser på at legger vi inn på 28 knop, så kan vi jo begynne på Lekka, eller Guttvik, med det rutemønstret, og den rutetiden som har. Det er 10 minutter å hente på Rørvik. Og båten er inn, som man har gjort da, ifra 1975, med samme rutetabell, og med samme ankomsttid i Namsos. Takk.
Takk for det. Da det ikke registrert flere som ønsker ordet. Bjørn Arild Gram meldte seg der, ja, så vær så god. Det flere som ønsker ordet, så be at de melder ifra. Gram, vær så god. Fylkesordfører, jeg lyttet til fylkesrådens svar på replikken fra Steinar Aspli. Betyr det som Tor Erik Jensen sa der, at fylkeskommunen ikke i den 8-årsperioden man har inngått avtale om hurtigbåten kan ta opp forhandlinger med dem har avtale med om å endre kjøremønster, frekvens og reisetid? Men fylkesråden at det ikke er mulig å ta opp forhandlinger med dem vi har bedt oss for en 8-årsperiode og gjøre nå endringer i rutetilbudet? Da det neste Terje Sørvik. Sørvik, vær så god. Ja, fylkesordfører. Jeg tenkte egentlig jeg ikke skulle delta i debatten i dag, for jeg har deltatt i debatten veldig mye tidligere. Men han Oddvar Bakke frestet meg for mye når han begynte å komme inn på tekniske ting. Bakgrunnen min, for den som ikke er kjent med det, det er som båtbygger. Jeg har drevet med å bygge båter i 24 år. Det som går på utslipp, som har vært veldig, veldig fokusert i forbindelse med denne hurtigbåtsaken, så har det vært på en måte en opplest og vedtatt vitenskap at utslipp er lik fart. Altså, at 25 knopp på denne båten er lik så mye utslipp. Eller at 30 knopp fart på denne båten er lik så mye utslipp. Det er ikke tilfelle. Men det er derimot en sammenheng imellom uttatt effekt man er nødt til å ha for å få framdrift på båten med ønsket hastighet. Det har en sammenheng med utslipp av CO2. Det betyr, og ingen kan si de her teoretiske talene som er kommet på utslipp til nå, det er teoretiske beregninger som motorleverandør har gitt til byggeverft i prosjekteringsfasen. Vi vet, ingen kan si, vi vet ikke hva utslippet vil bli ved gitt hastighet på den båten her før prøvetursprogrammet er gjennomført. Da først kan vi begynne å se hva er den ønsket effekten av det å redusere vekt, bruke en annen type byggematerialer og så videre og så videre. Ikke minst skrogutforming har en veldig viktig del å si i forhold til dette her. Debatten har hele tiden, siden media, kjørt opp, og det var Namdalsavisa, med en forside tidlig i prosessen, 25 knopp. Etter det så har debatten dreid seg om reisetid. Jeg er også sannsynligvis den eneste i denne forsamlingen som har deltatt i reforhandling av en skipsbyggingskontrakt. For jeg har nemlig gjort det. Og det er en øvelse som jeg ikke unner noe mange andre å være med på. Nå er kontrakten inngått, så man slipper den øvelsen. Og jeg tror båten blir bra med min kunnskap om teknologi. Men jeg vil tro det at en reforhandling av en inngått avtale, kontrakt etter anbudsprinsippet, det blir også en ganske vanskelig øvelse å utføre. Men det som derimot er helt korrekt, som han Carl Sitter Geving sier. Fylkestingsgruppa til Arbeiderpartiet, vi er streng med fylkesrådet på en sak her, og vi kommer til å være fortsatt streng når den nye båten kommer til å påse at mulighetene innenfor inngått avtale blir utnyttet. Takk. Da har jeg ikke... Ja, da er Tor Erik Jensen det neste. Vær så god. Av fylkesordfører, bare sånn kort, altså den servicefarten som da ligger i kontrakten er 25 knopp.
ved forsinkelser, og det kan jo skje. Det kan være motvind, det kan være bølger og så videre. Så man justerer jo farten, det gjør jo dagens Namdaling i dag også. Man har, det er ikke sånn at den kjører 30 knop i all tid, den kjører sannsynligvis vesentlig lavere når den har anledning til det, og tar igjen hvis man er forsinkelse og så videre. Så spørsmålet fra Gram, det var jo i hvilken grad, altså vi har ikke anledning til å reforhandle avtaler, det har vi vel slått fast, men det er klart at de avtaler vi gjør underveis i den 8-årsperioden med selskapet utifra rutetabell og mindre justeringer, også med det som Sørvik sier i forhold til når vi har fått testet ut den nye båten, det har vi jo selvfølgelig full anledning til, og vi vil være offensiv mot selskapet i forhold til det. Så det er ikke noe... Vi forholder oss til å utnytte det handlingsrommet vi har innenfor en inngått avtale, selvfølgelig. Takk. Gram? Og det innlegg Gram tegnet seg til. Ja, fylkesordfører, det kan hende like gjerne var en replikk, for jeg tror vi må være helt presis på forståelse av dette. Og det jeg lurer på er også følgende, om Jensen mener eller ikke mener at fylkestinget, dersom et flertall i fylkestinget skulle ønske at vi en gang i de nærmeste 8 årene skal ha fredagsfart på båten hver dag, kan veta det og sette av eventuelle ressurser til det og ta opp det med den vi har avtale om, for å få et bedre tilbud i Ytternamdalen. Det ønsker jeg en helt presis tilbakemelding på. Og hvis det er tvil om det, så er det svært påkrevd at fylkesråden kommer tilbake til fylkestinget og klargjør den saken, for det er helt avgjørende i forhold til fylkestingets behandling videre fremover. Ja, takk. Da har Jensen ønsket å følge opp den utfordringen. Vær så god. Er det flere som ønsker ordet i saken? Ser ikke ut til å være så langt. Fylkesordfører, jeg tror ikke jeg skal gi meg ut og svare annerledes enn at fylkesrådet forholder seg jo selvfølgelig til enhver tid hva fylkestinget velger å bestemme. Og vi utfører de oppdrag vi får av fylkestinget. Da er det ingen flere inntegnet, og debatten er da over. Vi er ferdig med interpellasjonene, og vi har haft en styringsfart over det som var forventet, så vi har kommet til kai 3 kvarter før programmet, før ruta. Det vil si at komitemøtet skal starte klokka 13, det er beregnet lunsj fra 12 til 13. De har fått noen utfordringer gjennom noen forslag hen til vedtak som det går an å jobbe med. Men så sies det også samtidig at det passer kanskje godt at valgkomiteen møtes umiddelbart for å forberede de sakene som de har fått i oppdrag av fylkestinget. Ergo så kan de også få en passelig lang og god lunsj. Da er fylkestinget hevet, og vi møtes igjen her i plenum i morgen tidlig klokka 9, og tinget er hevet.